Det var en solfylt dag i gågata i Askim. Som guttunge syntes jeg alltid at det var spennende å kikke innom Byggkompaniet, bygdas ledende butikk innen byggevarer og jernvarer. Jeg syntes spesielt det var spennende med alle knivene de hadde. Samekniver, speiderkniver, jaktkniver, lommekniver. Jeg kunne kikke på og ta på alle sammen. Jeg kunne veie en diger samekniv i hånda og fikle med sagblad, pinsetter og forstørrelsesglass på sveitsiske alt mulig kniver. Med varm lukt av stål og sagmugg så var denne butikken et perfekt sted for en liten pjokk som likte å drømme seg litt bort. Plutselig oppstod en skrikende lyd i lokalet, og jeg skvatt til, som fra et grisehus i kollektiv dødsangst, som tusen lange negler dratt sakte over en tørr krittavle. Det skar i ørene. Det viste seg imidlertid bare å være en av de ansatte som filte nøkkelkopier for en kunde. Enda et nytt fenomen for en nysgjerrig gutt, og jeg fulgte nøye med mens jeg holdt hardt for ørene. En nøkkelkopi lages ved at originalen festes til en spesiell dreiebenk. Så settes et ubrukt nøkkelemne fast i en annen del av benken. Mens operatøren nøye følger formene i originalnøkkelen, freses metallet i det nye nøkkelemnet bort, slik at man står igjen med en ny nøkkel som ligner på den originale, og som kan låse opp de samme låsene. Helt perfekte ble riktignok ikke kopiene, så dersom man i neste runde la en av dem som original, så risikerte man at den neste serien med kopier ikke ble brukbare. Alle bilder av styrker og svakheter er på en måte komplette, men dette nøkkelbildet illustrerer for meg noe avgjørende ved det å være en kristen. Å være en kristen starter og slutter med Jesus. Det er han som er originalnøkkelen, som kan låse opp Guds og menneskers hjerter. Når vi tar imot evangeliet, er vi som nøkkelemne. Vi er i starten av en prosess. Å være en kristen er å følge etter Jesus. Å søke og ligne ham. Vel vitende om at vi kan aldri oppnå det fullt ut. Og vel vitende om at dette er noe som skjer med oss ved den hellige ånd. Fordi vi tillater det i våre liv. Som nøkkelemne som ble frest ut, er det ikke vårt eget verk. Vi velger bare å bli værende på dreiebenken. Å bli en kristen er ikke et flyktig ja. Det er ingen transaksjon. Du må både velge å bli lagt på dreiebenken og å bli liggende. Å bli en kristen er et liv i etterfølgelse, en varig relasjon. Også i forhold til andre relasjoner i livet er det slik at du formes av dem du bruker tid sammen med. Når relasjonen i tillegg bærer preg av etterfølgelse av Jesus og av det å underkaste seg Gud, er det opplagt at vi i enda større grad lar oss forme. Alt står og faller med om vi følger etter Jesus. Da vil vår prosess må bli mer og mer lik ham, komme naturlig, ikke ved at vi strever, men ved at vi blir værende på dreiebenken. Og sakte, men sikkert, vil vår karakter formes etter hans karakter. Først da vil vi kunne bli nøkler i andre menneskers liv. Ikke fordi vi tar Kristi plass, men fordi våre liv blir et avtrykk av ham, slik at han virker gjennom oss. Det er Kristi verk i våre liv som former oss, og ved den hellige ånd vil det forme våre ord og våre gjerninger ved at han peker på synd i våre liv og kaller oss til omvendelse og etterfølgelse. Når vi derimot hermer etter Jesus i stedet for å følge etter ham, så lever gjerningene våre på egen hånd, og det blir som om vi åpner låsen i egen kraft ved hjelp av en dirk eller et brekkjern. Siden dører allikevel åpner seg, kan det se ut for omverdenen som om vi opererer i Kristi kraft. Men sannheten er at vi er tomme tønner som rumler voldsomt, men som er helt uten innhold. Eller med Jesu egne ord i Matteus 23, 27. Ved dere skriftlærde og farisere, dere hyklere. Dere ligner hvitkalkede graver. Utvendig er de vakre å se på, men innvendig er de fulle av dødningebein og all slags urenhet. Det er mulig vi greier å overbevise andre om at vi følger Kristus,
Men når Kristus ikke har fått permanent oppholdstillatelse hos oss, så vil vi ikke kunne så og vanne, slik at Gud kan slippe inn og gi vekst i andre menneskers liv. Alt vårt strev er til ingen nytte. Evangeliets gode nyheter er at vi ikke trenger å streve. Vi må bare velge å underlegge oss Kristus, som har tatt strevet for oss. I vår misjonsiver har vi kristne ofte henfalt til å forkynne et evangelium som bare riper i overflata. Vi har vært flinke til å forkynne rettferdiggjørelse ved nåde, at frelsen ikke hviler på våre gjerninger, kun på Jesu stedfortredende død, oppstandelse for våre synder. Dette er isolert sett en absolutt sannhet som jeg vil være nøye med å fastholde. Samtidig har denne forkynnelsen ofte blitt tatt ut av sin større sammenheng, og vi kan komme i skade for å sitere uten tilstrekkelig kontekst, med bibelvers som Joel 3,5, som også gjengis på ny i Apostlenes gjerninger 2,21 og Romerne 10,13. Hver den som påkaller Herrens navn skal bli frelst. Eller Romerne 10,9. For hvis du med din munn bekjenner at Jesus er Herre, og i ditt hjerte tror at Gud har oppreist ham fra de døde, da skal du bli frelst. Det er to svakheter ved vår moderne tradisjon. For det første tolker vi påkallelse og bekjennelse som punktuelle hendelser, og ikke som vedvarende valg i våre liv. For det andre har vi en mangelfull forståelse av ordet Herre. La meg utdype disse to punktene. I våre vekkelsestradisjoner har det ofte vært vanlig å ha en eksakt dato for når man omvendte seg. Noen ganger også et klokkeslett. Det er ikke noe galt med det, tvert om. Problemet oppstår når man går fra å se på dette som starttidspunktet for det nye livet, til å se på det som tidspunktet da alt skjedde. Frelsen er ingen transaksjon, men en relasjon. Å ta imot Jesus, eller å be en frelsesbønn, enten det skjer momentant eller over noe tid, det er bare startpunktet. Selve introduksjonen, håndtrykket, omfavnelsen av en livslang og tillitsfull relasjon. Du er ikke bare frelst fra et liv i synd, det vil si adskillelse fra Gud, men du er frelst til et liv i fellesskap med og etterfølgelse av Kristus. Når vi bekjenner Jesus som Herre, så er ikke det bare et ord. Å bekjenne noen som Herre er ikke bare å gi dem en tittel. Når nasjonen Norge utnevnte prins Karl av Danmark som kong Håkon den 7. av Norge, så hadde vi en konge fra den dagen og videre. Dette var ikke bare en handling vi utførte under kroningen den 22. juni 1906. Noe var endret. Vi hadde introdusert en varig endring i hvordan landet vårt skulle styres. Når vi sier at Jesus er Herre, gir vi ham ikke bare en tittel, men vi gir ham en rolle. Jesus er ikke vår partner i frelse, men han er vår Herre og Mester. Å oppnevne noen som ens Herre innebærer en underordning, eller underkastelse, om du vil. Å oppnevne Jesus til Herre betyr at vi velger å la han bestemme, og at vi erkjenner at han vet best. Vi underordner vår vilje under Jesu åpenbarte vilje for våre liv. Vi kan ikke fastholde en tro på at Jesus døde for våre synder, samtidig som vi ikke vil tro Jesus i alt som vedrører våre liv. Er han Herre? Er han Herre overalt? Når vi har en for enkel forståelse av frelse, ender vi ofte opp med en for enkel forståelse av etterfølgelse, det noen vil kalle disippelgjøring. Ikke sjelden har jeg hørt forkynnelse som skiller mellom frelse og etterfølgelse av Kristus. Det framstilles som om frelsen er en slags grunnpakke for de mange, og så er disippelgjøringen en påbygning for de spesielt interesserte. Denne modellen holder mange mennesker borte fra å vokse i en sunn relasjon i etterfølgelse av Kristus. Og den øker faren for at de som forsøker å leve et liv i Kristi etterfølgelse, jager gjerningene i stedet for Kristus. Når disippelgjøringen blir et tilvalg og ikke en naturlig og nødvendig konsekvens av valget om å følge Kristus, så blir det fort noe vi gjør i egen kraft. Og la meg si med en gang, det er ikke noe galt med gjerninger. I Jakobs brev kan vi sågar lese at troen er død uten gjerninger, og at tro uten gjerninger, det er til ingen nytte. I Efeserbrevet 2, 8-10 leser vi:
For av nåde er dere frelst ved tro. Det er ikke deres eget verk, men Guds gave. De hviler ikke på gjerninger for at ingen skal skryte av seg selv. For vi er hans verk, skapt til Kristus Jesus, til gode gjerninger som Gud på forhånd har lagt ferdige, for at vi skulle vandre i dem. For å oppsummere, nåden hviler ikke på gjerninger, men gjerningene springer ut av nåden. Hvordan blir vi mer lik Jesus? Hvordan kan vi innrette livet vårt slik at vi følger etter Jesus? Og ikke minst, hvordan unngår vi at det blir snudd på hodet, slik at disippelgjøringen blir en liste over krav og gjerninger som vi må gjennomføre? Fra et abstrakt perspektiv vil jeg si at man må holde blikket festet på ham som er troens opphavsmann og fullender, Jesus. Vi kan også bruke vårt innledende bilde, bli værende på dreiebenken, slik at Gud kan forme deg. For å dra dette over i noe mer konkret, så har den kristne kirke opp gjennom århundrene etablert åndelige disipliner. Disse er praksiser som kristne før oss har anvendt med hell for å få hjelp i hverdagen. Nøkkelen er å ikke øve seg på å gjøre gode gjerninger, men å fokusere på Jesus og øve seg på det som endrer vår karakter, vårt sinnelag, slik at vi i stadig større grad får både evne og vilje til å gjøre gode gjerninger. Så vil vi stadig innhentes av vår syndige natur. Vi vil falle igjen og igjen, men vi blir værende på dreiebenken, uansett hvor vi er i prosessen. Vi vil alltid være totalt avhengig av Guds nåde. Ingen unntak. Disiplin er kanskje et ord som er uvant for mange. Dallas Willard har en god definisjon av ordet som passer vår kontekst. En disiplin er en aktivitet innen vår rekkevidde, noe vi kan gjøre, som bringer oss til et punkt hvor vi greier å gjøre noe som vi tidligere ikke greide. Gode eksempler som passer innenfor denne definisjonen er når man skal lære seg et nytt språk, eller når man i vektløfting skal lære seg å løfte noe som er tyngre enn ens nåværende kapasitet. Disiplin er det sett av aktiviteter som utføres fram mot denne nye mestringen. I åndelige disipliner vil man fokusere på enkle øvelser som vil bringe deg nærmere Kristi karakter, og som ut fra det vil endre din oppførsel, dine handlinger. Eksempler på slike åndelige disipliner som kirken har etablert gjennom århundrene er faste, nøysomhet, tjeneste, feiring, fastbønn, journalskriving, fellesskap, ansvarliggjorte relasjoner, underkastelse, bekjennelse, bibelmemorering. Og listen kan sikkert bli lengre enn det også. For mange har ordet disiplin en lei klang. La oss trekke en parallell til kroppen vår. Når du skal styrke musklene i kroppen din, trener du hardt. Det som i realiteten skjer, er at du trener så hardt at muskelfibre slites i stykker. I de påfølgende timene og dagene vil kroppen svare på belastningen ved å bygge opp enda flere og sterkere muskelfibre. Og du blir sterkere. Slite i treninga samt muskelsmerten når du er støl en dag eller to etterpå, det er altså Guds design. Slitasjen og smerten er nødvendig om du vil bli sterkere. Slik er det med dine åndelige muskler også. Åndelig disiplin kan noen ganger gjøre vondt. Vi er for glad i det som holder oss fast i synd. I vår tid er selv det minste ubehag noe vi læres opp til å unngå. Men når vi ligger på dreiebenken kan det faktisk gjøre vondt. Men sakte vil vår karakter formes etter Guds karakter, og vi vil fatte dybden av avslutningsordene i lignelsen om talentene i Matteus 25. Kom inn til gleden hos din Herre. Vi prekes.